Det med på plass på trykkeriet i Stavanger, og nå har jeg kommet med siste ladningen av originaltegninger til første bind av Flatøy-bok. Og her ligger da omtrent et årsverk på bordet framfor meg. Og det kan jeg nok si at i min lange karriere som illustratør er da mitt hovedverk så langt. Jeg har hatt en enorm glede og et stort utbytte av å jobbe med disse fantastiske tekstene og få gi det et konkret visuelt uttrykk. Så jeg føler meg privilegiert. Og nå blir det spennende å se hva trykkeriet kan få ut av dette.